Nei. Ok, det ene var Farris, og den andre var Taffel. Farris. Det er Taffel. Det er Farris. Ja. Hæ? Nummer to er Farris, og det er nummer en, det er den andre. Ja! Nummer to er en Taffel. Nei! Åh, det smaker helt likt. Jeg tror jeg kan ta forskjell på dette her. Jarlsberg. Det er sånn greddost. Nei. Det er bare litt hår, ja. Litt hår. En som ikke har gjort jobben sin helt der, ja. Skinnøve. Det er ikke denne her jeg pleier å ha på knekkebrødet mitt. Men det har jeg smakt før. Jeg tror det er Synnøve, og det er Norvegia. Stoler på deg. Nummer to er Norvegia, ja. Og nummer en er Synnøve. Nei! Norvegia, Synnøve. Kønda! Norvegia, Synnøve. Fytt. Den var god. Den var god, begge to. Banan. Helt klart banan. Det smakte veldig sånn gul banan. Det finnes jo ikke fabrikklagde bananer. Det er 100%. Økologisk ikke. Nummer to er økologisk, og nummer en er vanlig banan. Ja! Oh. Det var fabrikk, økologisk. Var det? Ja! Say it with me. Woo! Yeah. Next. Mm. Pepsi smaker mer karamell. Is it Pepsi or is it Cola Zero? Nummer en er Pepsi. Ok, jeg tar motsatt. Bang! Pepsi, Cola. Ja, henne. P-Max! Halleluja! Ok. Hvordan skal man smake forskjell på det? Nummer to smakte var veldig sånn ettersmak på. Fabrikk, og det er hjemme på. Ja, det var jeg visste egentlig. Du må slutte å høre på meg. Det. Nummer to var mer smak på, så derfor tror jeg at den er ja, hjemmelaget. Kan... Ja, ok. Hjemmelaget. Hjemme. Jeg tror det er Rema 1000 sin, siden jeg likte den. Vent litt. Det er Rema 1000 sin. Ja! Ja, ja. Ostepapp. Rema. Jeg tror det er originalen, og det er Rema sin. Jeg synes i hvert fall den var best. Jeg er stor blind på Eveline. Vær så god, Rema. Det var riktig, sa du jo. Yes! This better be good. Er dette guacamole? Det smaker som salsa. Er det salsa? Jeg vet ikke, jeg kan ikke se. Har jeg noe på nå? Den var sykt god. Kan jeg bare renske det av her? Går det her? Hvor er din, Eveline? Nei, du har jo spist opp nesten hele. Nei, det har jeg ikke. Det går ikke an å sammenlegne dem. Nei, nei. De er så ulike. Ja, de var veldig ulike. Men da tipper jeg at den første... Nei, jeg tror denne var en dipp. Nei, den siste, den er hjemmelaget. Og den første, den er dipp. Jeg tipper andre er dipp, og første er hjemmelaget. Hæ? Den er hjemmelaget, den er dipp. Så du har det rett da. Eller er det riktig? Nei, nå blir jeg forbannet! Den her er hjemmelaget. Mm. Riktig! Yes! Kling, kling, kling! Den her var veldig god. Nei, den er hjemmelaget. Ooh, that's a lot of taste. Ah, det var sterkt. Håret mitt bare stritter og ritter. Ja, jeg tror jeg vet hva som er hva. Siste er sitron. Ja, jeg er enig. Det er jo sitron. Sitron nummer to, ja. Ja. Yes! Lime. Sitron. Ja, nummer to er lime. Jeg vet ikke hva som er en og to her, men min høyre er lime. Min venstre er sitron. Var det feil? Okay, nå slutter jeg å høre på deg. Nå kommer jeg bare til å si det motsatt av det du sier. Slutt ut med deg! Mener du det? Mener. Slutt! Åh, det er lupus her. Nei! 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 Altså, æsj! Fy! Hva gjør jeg hvis jeg spyr? Er det noe på den her nå? Nei. Gjorde du det? Ja, det driter galt! Det er ikke leverposteiner der som jeg spiste det der. Smakte du? Jeg har så... Altså, jeg brekker meg på alt. Gjør det. Du er nødt. Jeg skal ikke være den ene som spiser det her. Seriøst. Skal du være teit? Gjorde du det? Men du gjorde det, sant? Ja. Gjorde det? Jeg gjorde det ikke, nei. Du er syk! Hva er det her for noen greier? Dere du har vår tristet, tostet meg. Du har sagt kjøttet. Frivillig. Du skal være som dyr, så må du jo spise som dyr.
Det er hundemat. Kattemat, som er Eveline. Jeg tror det er motsatt. Boom! Dum katt jeg har. Ta den på laget. Nei! Hør da. Nå godt. Hundemat må ha litt mer salt i det. Men jeg tror dette er hundemat. Okay, så nummer 1 er kattemat, nummer 2 er hundemat. Yay, du spiste kattemat. Ja. Kan jeg få sånn sitron igjen? Det var mye bedre. Chill i kjeften. Ja. Kom, nå skal vi. Ja, du, skal vi spise mer kattemat? Nei. Nei. Ja, hyggelig. Ok. Det er kattemat. Jeg blir kvar der.